Skal du legge belegningstein eller heller? Jeg har en veldig typisk heller her. Så du bruker den, velger du høyde, sånn. Bang, ferdig. Skal du legge kantstein? Da har jeg en annen maskin for en sånn. Granit eller skiffer, da du kan bruke en sånn bensinsag. Den er også god for asfalt, så har du behov for det eller mer, så sjekk gjerne vår webside.